julaften på 4300 meter. Blå himmel, sol. Kunne ikke drømt om bedre julegave. Til og med pyntet meg for anledningen. Og ja, jeg tror det er viktig på turer. Det er ganske monotont dagene til en viss grad. Du sover, våkner med litt vondt i hodet, sånne ting. Så i dag var jeg smart nok til å ta på meg nisselua før de andre hadde stått opp, så de kunne oppdage at man nisselue. Så ble det en god latter i teltet, en god start på dagen. Så er planen for dagen, komme seg inn, spise frokost, og så skal vi faktisk opp til 5-3. God jul! Merry så er jeg egentlig ikke redd for formen min på 5-3, men ja, Hedvig hadde kraftig vondt i hodet i går. Litt vondt i hodet i dag. Å pushe 1000 høydemeter da er ikke det man egentlig vil. Så det er litt sånn, prøve å finne en plan A, plan B, plan C. Og ja, når det blir en ekstra faktor man må tenke på, og det har gjort at man har sovet forholdsvis dårlig natt. Da er det første synet på Åhås. Der, tror jeg. Kult, utrolig mye snø. Jeg snakket akkurat med Billy i hovedguiden, og han sa at nå kommer det nok til å være snø på toppen, og det kommer ikke til å smelte. Kanskje i lavere høyde, men det blir snø på toppstøtte. Det er egentlig bedre, sa han, enn den grusen, for ja, hvis man ser her da, så er det grusen her er forholdsvis løs, men snøen der oppe er forholdsvis fast. Og det er ikke sikkert at man trenger stegjern. Noen bruker det, noen bruker det ikke. Vi har det med opp og får bare se om vi har behov for det. Så nå er egentlig planen videre å bare ta veien videre innover her. Og så befinner vi oss nå på 4-5. Skal opp til 5-3. Og så blir det julaften der. Jula ringes inn, og oss starter julematen med gourmetsuppe i kopp. I dette tilfellet en kyllingsuppe. God jul. Ja, da er det tid for hovedrett, julemiddag. Baconburger à la Atacama, dandert med fint med avokado. Som du ser her. På siden så er det fried rice. Så sier jeg bare dig inn. Det pleier å se litt bedre ut, men her er det da norsk kransekake. Oi! Oi! Wow! Var det en kransekake før du dro ut? Den var en kransekake. Jeg vet ikke hva det er nå. Oi, oi, oi. Så godt.
Da må jeg bak selv. Nei, jeg har ikke gjort det. Er det noen snille barn her? Nei! Jo! Nå skjønte du i hodet, ja! Det må ha vært julestria som har tatt på hvis det er julenisse. Ja, nå har jeg reist over hele Europa. Ja. Nå har jeg landet hos dere som er de høyeste i hele verden. Nei, det går nok bra, men det er litt unødvendig å sende meg uten akklimatisering på sånne turer. Jeg er vant til kaldt, men ikke høyde. Oi. Jeg tror denne er til Hedvig, kanskje? Det stemmer. Kanskje. Det stemmer, kanskje. Oi! Det klipper av! Glitter! Egen skygge! Nei, negleglitter! Og neglelokk i gull! Takk for det. Vent, jeg har sett juletreet ved siden av.